Det farligste som kan skje når du hopper eller stuper i sjøen, er at du treffer noe under vann eller går i bunn. Nå skal vi vise at det er ganske stor forskjell på hvor dypt du går, avhengig av hvordan du lander i vannet. Hvis du gjør en døds, så vil du ikke gå så dypt. En døds vil sannsynligvis gå en 2-3 meter ned i vannet, avhengig av hvor høyt det er. Når du gjør et helt strakt hopp, som en spiker, så vil du kunne gå veldig dypt. Og det er helt uproblematisk hvis du er helt strak hele veien under vann og går 5-6 meter ned i vannet. Den siste måten å lande på er stup. Da vil du gå like dypt som om du lander på beinene. Hodet er jo det første som går nedover i vannet, så det er mye mer farlig. Da kan du også gå 4-5 meter ned i vannet, selv ved kanskje bare 3-4 meter høyde.